bare litt på den da. Asj, det veit sånn faen. Salt. Ikke sånn, hvis du trenger. Nei, det gjør ikke, ja. Og så har du noen treik og spennende øyne. Du ser jo det, jeg starter ikke åpne. Ja. 10 minutter. Her litt å gå. Det var et merkelig slag. Det er bare å ta vareoppdelingen. Det er ikke veldig hardt, men... Greit.
Det er jo for. Det er værre værre. Så ser jeg på det, ikke? Jeg tenkte at vi lagt oss klinket til, så faen skal vi gå i bunnen når du kommer inn. Det var liksom en bom, så er det vekk, liksom. Men du mistet all farten av snakket. Ja. Kom igjen, bare rull, bare rull, bare rull, bare rull. Kom igjen. Det er liksom akkurat den mellomtingen, liksom. Gjort det.
det var bra. Nei, men jøsse navn. Det er drivningen som jeg har spurt. Det var jo bare spilt der, men det har ikke vært sånn midt i, har jeg følt. Det bra der. Bra. Det
ventilasjonsspill i luks. Lov å ha litt vaks. Ja, det er alt å se ned igjen da. Neida. Å, det morsom. Rull da, rull da. Rull, rull, rull. Rull, rull. Hva så faen er det?
vi se. Det fullt hus her i hvert fall i dag. Thank you.
Thank you.
Thank you.